Enskede i dag, og har sett Tvente slå Herakles i derby, og vi er veldig heldige å ha med oss Mathias Kjøle. Gratulerer med seieren. Jo, takk for det. Takk for det. Du har spilt i Nederland hele karrieren. Det er ikke så mange som kjenner deg der hjemme. Første gang jeg ser deg live. Du virker som en fotballklok, ballsikker og hardtarbeidende spiller. Hvordan vil du beskrive deg selv? Nei, jo, takk for det. Egentlig så liker jeg ikke veldig å snakke om mine egne ferdigheter, men jeg er en lagspiller. Jeg liker å gjøre andre spillere bedre. Og ja, i dag så du hvordan vi spilte, og vi hadde kanskje ikke vår beste kamp, men måten vi spiller på tyder på at vi trener godt og har et bra spill. Så vi er veldig fornøyde med 3 poeng. Klokka til å si det, det er nok ikke den beste Tvente-kampen i år det her. Dere sliter til tider og kunne fort fått en baklengs på slutten der også. Ja, kunne det, og det er noe vi må forbedre. Se tilbake på videoer veldig fort, for den kommende uka så har vi kamp først kommende onsdag og så på lørdag, så det blir en veldig tett uke. Så vi må restituere godt og fokusere nå på neste kamp. Og det er viktig fordi at dere har en god sesong gående nå, og kjemper helt i toppen, ligger på tredjeplass nå. Gullet er nok kjørt for en stund siden, men det kan fortsatt bli Champions League til høsten. Det kan det, og det er selvfølgelig en av målsetningene våre. Det, ja, som sagt, 3 poeng i dag, et skritt nærmere hva vi har mål om i slutten av sesongen, og det får vi bare håpe på nå. Det var en annen mann på banen også i dag, Fredrik Oppgaard. Det er en mann du kjenner veldig godt fra både Vålerenga og PSV. Hvordan? Ja, Fredrik. Veldig hyggelig å se han. Jeg skal nå snakke, ha et par ord om han. Så jeg gleder meg til det. Han var en veldig, veldig fin fyr og glad for å spille mot en ny nordmann. Og det er en god del nordmenn faktisk som spiller i Nederland nå. Jeg snakket med Oliver Edvardsen i går. Det virker som et fint steg for norske spillere som også har startet hjemme. Ja, definitivt. Og det er den nederlandske divisjonen har godt nivå, gode trenere, gode spillere, og det er en fantastisk utvikling for unge spillere, men også for alle. Du har spilt 2 år nå fast i Tvente, ligger på tredjeplass i æresdivisjonen. Hva tenker du om større oppgave om flagget på brystet etter hvert? Ja, nei, akkurat det har jeg ikke så mye fokus på enda. Hvis de kaller meg inn, så setter jeg veldig stor pris på det, men jeg jobber hardt hver eneste dag og har min hverdag her i Nederland, og så får vi se hva tiden bringer. Da ønsker vi lykke til, Mathias, med resten av sesongen, så kanskje blir det Champions League, og kanskje blir det en tur til Norge med Tvente etter hvert. Takk. Takk skal du ha. Takk.